angel sent from above. You know you make my world light up when I was down. Nå så sitter vi i hvert fall her ute hjemme, og solsengene er jækla varme, kjenner jeg. Så ja, nå er planen å sole oss litt og bade. Tenkte å sole meg litt på ryggen i dag, for det er litt solbrønt foran. Så jeg skal ikke ha alt for mye sol fremme. Så får vi se hvordan det går. Jeg er veldig, veldig trøtt, så jeg tror jeg kommer til å sovne meg en gang. Hæ? Jeg er veldig, veldig trøtt, så jeg tror jeg kommer til å sovne meg en gang. Hva faen, så du så altså? Du klarte med den første dagen. Det er du så verst nå. Liksom, ja, men du sov 12 timer. Ja, men du sov liksom til det siste liten da. Ja. Skal, ja, det er litt sånn å stå opp da. Dagen går så sykt på. Hva er klokka da? 1:30. Ja. Nå er vi på vei til butikken. Jeg er for tyst. Så jeg skal kjøpe noe drikker. Blueberries. Ja. På sengen så er det party, for så er det mildt da. Playing Pokémon on the go. Du må få alle de ekstra skrittene. Kilometerne så at eggene mine knekker. Utnytte mer mulighet. Hva skal du ha på butikken med dem? Mat. Mat? Jeg vet ikke. Vil du drikke? Bassenget, og jeg har kjøpt meg en solkrem. Hva er det? Jeg vet ikke, men det ble 38 til sammen. Men solkrem er jo dyrt. Nei! Protect and bronze, men det er no self tan. Mm. Vi må se her. Hvordan det ser ut. Lukter solkrem. Og så kjøpte jeg en fancy chips her. Barbecue flavor. Tror du det er godt? Jeg liker ikke barbecue. Godkjent. Meget godkjent. Bare blir det godkjent. Ja, jo. Så nå så er vi på vei ut dørene, og outfitten min i dag er det samme som jeg gjør som jeg gjør dagen, og vi ikke veldig matchende vinrøde kommer først. Jeg kan ikke gå med noe av det andre, because it hurts. Jeg har fletter i går i dag, som Miriam har lagt av meg, very happy. Og vi skal ut og spise på denne hos Andersen-restaurant i dag, fordi de har musikk-quiz. Og den skal vi ned i lag.
Og premien for å naile den er de spennende regningene. Så det er jo ganske greit. Ikke helt sånn, men litt. Litt. Jeg har ikke hårdt av mitt jumpsuit nå, fordi jeg tenker det var hårdt. Åh, ikke. Oi! Du er nesten til. Jeg har så glemt noe. Så, nå filmer jeg at jeg låser døra. Nå husker jeg. It's locked. Ser du? Hva er det klart? Nei. Åh, han klør på leggen! Han fisker meg med halen! Så nå har vi forflyttet oss til H.C. Andersen-restauranten. Jeg synes det er så kult. Fancy! Jeg fikk bare drinkmenyen. Nina skal bli skiting! Nei! Det skal jeg ikke, men altså, look! Så cool! Så nå sitter vi på H.C. Andersen. Men vi kommer jo egentlig her for å være med på quizzen, som er oppe. Men der var det fullt. Så da fikk vi ikke naila quizzen allikevel, så... That's sad, men akkurat nå sitter jeg ute på Pokémon. Jeg putter på en sånn der lure-greier. Fordi denne restauranten her er en Pokéstop. Så nå er planen om å fange mange Pokémon, håper jeg. Jeg har fanget to nå, og jeg vet kanskje 25 minutter igjen eller noe. Great start. Det er veldig spennende for de som spiller på Pokémon. Se, den kom jeg til. En skilpadde. Squirtle! Lærim! Nei! Hvor ble du av? Jeg mistet den. Nei, igjen! Ja da! Fikk jeg den allikevel. Har jeg på før da, men... Looks so cute! Dinner is served. I dag så har vi noe annerledes. Pasta! Ja, Myra spiser lasagne. Jeg spiser pasta bolognese. Mens jeg har Pokémon min her, fordi jeg må vente til den der er ferdig. Ok, så nå sitter vi enda på H.C. Andersen, og vi har bestilt noen drinker. Jeg fikk drinker som smakte vann. Hva smakte din, Myra? Det var godt. Min smak liksom smakte ikke spesielt godt, men den smakte ikke på meg heller. Det var den smakingen. Det var tøft. Ok, så må jeg se hjemme tilbake på hotellet. Jeg står ute på terrassen fordi at det er... Jeg kan ikke lukke den igjen når jeg står her ute. Så jeg står ute på terrassen fordi det ble så jækla gult lys der inne. Og dette er et nytt kamera, så jeg kan det helt Instagram nå, så... Sorry, people! Men ja, vi heter... Oi! Hallo! Vi er i hvert fall tilbake på hotellet. Vi var ute på en liten shoppingrunde, kjøpte meg litt saker og ting. Men jeg tenker jeg skal ikke vise alt jeg har kjøpt her, fordi...
jeg tenker å lage en innkjøpsvideo sammen med det jeg kjøpte i Kjøben. For jeg var jo i Kjøben her forrige uke. Og så endte kvelden litt cheap ass, fordi jeg klarte å miste denne armbånden jeg hadde på meg, som jeg fikk til bursdagen min forrige uke. Så det var veldig dumt da, at jeg mistet det. Men ja, nå er jeg bare sånn 2% igjen på kamera, så jeg tenker at jeg har det her. Klokka er sånn snart halv tolv. Så vi kommer så sikkert snart å legge oss uansett. Så jeg håper dere likte dagens vlogg, og så snakkes vi igjen i morgen. Hei! Skal du se, ha det?